Nå er klokken 3 på morgenen. Jeg har nettopp våknet. Jeg har da bare sovet 1 times tid. Jeg skal til Gardermoen, og jeg skal til Syden. Jeg skal ikke alene da, selv om det virker slik nå, men jeg skal møte Simen og faren og stemora på Gardermoen, og så er det tur til Syden, dere! Det er så sykt tåkete. Jeg vet ikke om dere ser hvor tåkete det er. Det skal komme en buss nå, etter planene. Men dere må huske å like og abonnere på kanalen. I hvert fall like hvis dere har lyst til å se flere vlogs. Vi er ready. Gratis buss til terminalen. Maks ventet i 15 minutter. Jeg fant ut at jeg hadde glemt et par ting hjemme, da, men det var ikke sånn dødsviktige ting. Så lenge jeg har pass og lommebok, så er vel det viktigste. Apropos det, tok jeg med lommeboka. Levert kofferten. Simen har kommet. Hei, hei. Så nå skal vi gjennom sikkerhetskontrollen, og det er det morsomste. Da er vi fremme. Det går jo sånn ullgenser, og så er det 20 grader her. Hjelp! Sånn, da har vi endelig kommet til hotellet. Jeg må skryte litt av han ene kapteinen på flyet, for han liksom ga så mye informasjon for oss som liksom var litt nervøse, så det var egentlig ganske greit. Hotellet liksom, eller rommet. Vi går i der, og så er det på do, det skal jeg vise dere etterpå. Så har vi en sånn liten TV, egen sånn type spisested. Kan lage mat hvis vi ønsker. Det der kjøleskapet, ja. Så har vi sofa, og så har vi den senga. Så man rett ned på bassenget. Utsiktet bra. Vi tok en sånn rask shoppingrunde ned i den lille minimarked. Kjøpte en Cola Zero, vann, noen snacks, en sixpack med sånn 0,33 øl, og Red Bull. Jeg glemte at jeg kjøpte Red Bullen. Og den her. Tyggis, selvfølgelig. Hva rater du denne her? Nei, det smaker som saltstenger, men jeg synes vanlige saltstenger er bedre. Jeg har glemt å vise dere badet. Do, insane, svær dusj. Og ja, til å vaske hendene. Dette blir sånn ukes bulk, det her. Oi. Nå skal vi besøke faren til Simen, og mor til Simen. Stemor, mener jeg. Vi har drukket 2 øl i poolbaren. Spist en... Pizza og deli. Gymmen er inne der. Jeg har fått bilde sommersko. Så er det jævlig ut. Hallo, thanks for you. Den her vil jeg ha. Husker du jeg pratet på overgangen mellom det nye og det gamle senteret? Nå står vi midt i overgangen, faktisk. Dere, nå er det en ny dag. Jeg ble ikke å la meg i går, sånn rundt faktisk 11-tiden. Vi har spist i middag, filmet litt klipp fra middagen, og så gikk jeg og la meg. Jeg var så trøtt og sliten etter å ha vært på våken så sykt lenge. Jeg sov jo 1 time natt til i går da når vi reiste. Planen nå er jo at når han er ferdig å dusje, så skal vi stikke ned og spise noe mat. I dag har jeg lyst til å lage en sånn video, what I eat in a sydentur, holdt jeg på å si. Sånn at dere får sånn egen video med, ja, basically hva jeg spiser i løpet av 24 timer når jeg er i syden, da. Jeg laget en sånn wannabe til TikTok i går, for i går så følte jeg at jeg spiste så sykt mye. Og så skal vi ned på sparbutikken her nede, svær sparbutikk, og se om vi finner noe småtterier. Så da har vi kommet oss ut, se på den trappen her, dere. Tidens laveste gelender her, da. Ja. Det er jo litt koselig utsikt her, da. Hvis du bare ser over hele. Mika Tato. Vi fant oss et bord, og her skal vi spise frokost. Og det ble faktisk pork ribs på meg, sånn... Jeg husker ikke hva det heter engang.
Vi sitter på Grill Speed, det, også med kanaripoteter. Det godt, altså. Thank you. En del timer senere, og vi ser på sånn ishockey-greier på telefonen til Simen. Tar en øl på denne baren her. Hei! Spiller Yatzy mot hverandre. Vi har glemt å ta med kort eller Yatzy og sånn, men det funker på telefon. Da slipper vi å plage naboene med de der terninglydene. Se, jeg fikk Yatzy. 50 points, da, mor. Der er det noen som har flaks, for dette er bare heflaks. Nei, det er jeg som vinner. Det er svære greier. Se her, dere. Her har jeg handlet meg klær. Jeg kjøpte to som er bukser, som er high waist. Det kostet ca. 170 kroner. Ca. 170 kroner. Så kjøpte jeg to som er oversized herregensere, for jeg er veldig glad i å gå i det. Spesielt hvis jeg skal trene. Jeg har liksom en tights under. Noen ganger så går jeg bare i tights, for jeg ikke gidder å skifte. Kostet faktisk rundt 70 kroner per stykk. Så 500 et eller annet kroner for det her til sammen, da. Nå tenkte jeg at jeg skulle teste den buksa der, tror jeg skulle teste. Buksa passer, den. Den er liksom kort i beina, og det er jo meningen. Men det kan enda litt kort om vinteren, men ellers skal jeg ha en genser, så skal vi stikke. Da er vi en tur ved stranden, og jeg er dritkvalm. Da er vi mot gang. Nå skal vi spille golf, og jeg skal vinne. Som alltid så er det jeg Nei. Som vinner. Nei. Altid jeg som vinner. Jeg har fått meg rosa ball. Hva var det? To. Åh, oi. Ja, tre. Nei, rett forbi. Nei, for faen, da! Dette må være humor kveld, da! Ja, faen. Nå spiller en billiard her, og jeg vil påpeke at jeg vant golfen. Jeg husker ikke hva det heter. Hør her. Det som er at jeg kjøpte de her, sokken her, og så la jeg ut på Snapchat bildet av den. Jeg hadde den pysjbuksen her, så det her, det matcher meg. Liksom, this food is my mood. Så fikk jeg spørsmål om Kato, hva jeg skulle ha for å gå og kjøpe den pysjen her, og da skrev jeg bare tilbake. Ipser du meg beløpet på hva den koster, så skal jeg stikke og kjøpe den. Og så gjorde den det. Så jeg fikk jo basically en pysj av Tom Kato, så tusen takk for det. Sette veldig stor pris på det. Nå er det fire dager siden vi kom hjem. Fem dager eller noe sånt. Jeg glemte å avslutte vloggen. Altså, vloggen ble delt opp i forskjellige deler, fordi jeg lagde sånn type tre eller fire andre videoer også. Derfor ble vloggen litt sånn som den ble. Men altså, det jeg skulle si var jo at når vi dro hjem, så tok vi også Sunclass tilbake, og da møtte vi på Nora, altså hun som kaller seg drømmejobben på TikTok. Jeg er ganske sikker på at flere av dere har hørt om henne. Og jeg må bare gi en liten shoutout, fordi vi ble da skikkelig opp. Liksom. Vi fikk to flasker vann gratis, vi fikk Cola Zero gratis, vi fikk snacks gratis. Noen daimkuller, de var sjukt gode. Så tusen hjertelig takk for det, Nora, hvis du ser denne vloggen her. Det var veldig koselig å møte på hun også. Veldig koselig jente, veldig livat, og egentlig hele besetningen der var, alle var så glade. Så reisen hjem og reisen til gikk kjempebra. Som dere så tidligere, så skrøt jeg også av kapteinen på det ene Sunclass-flyet ned. Han var liksom sånn, han ga så mye informasjon, så
spot on. Sunclass kan jeg absolutt anbefale når det kommer til flyselskap også. Men det her var det vloggen, sydenvloggen. Nå har jeg 5 vlogger fra syden ute med den her. 5 vlogger på en uke. Altså 5 vlogger ut fra en ukes tur. Det må jeg nesten være stolt av og fornøyd med. Uansett, tusen hjertelig takk for at du så denne vloggen her. Jeg håper den falt i smak, selv om den kanskje er litt rotete. Hvis ikke dere har sett de andre vloggene, så er det bare å trykke dere inn på den linken oppe i hjørnet her, så kommer alle vloggene inn der, i hvert fall de jeg får lagt inn. Så snakkes vi snart igjen i en annen video om ikke alt for lenge, og så husk at 24-timers video kommer fremover, så det er bare å hive seg ned i kommentarfeltet og skrive hva du ønsker å se. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Vi snakkes snart igjen. Ha det godt! Nå banket det noen på vinduet. Nei! Sam! Hørte du sa mamma? Hørte du det? Skål da! Kan du spørre hvor ung du er? Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ung da. Ja, det er. Jeg ser ung ut, jeg er 20 år. Dykk! Går med øya lukka i sånn. Jeg har gått bekken, mann. Æsj, det spruta av trynet.